og velkommen tilbake til Normal Twins. Jeg Guro, og det her Vlogmas dag 6. I dag så skal jeg snakke om mine topp 5 julefilmer. Det er da filmer om et eller annet jul. Og det er alle filmer som jeg ser så å si hver jul. Hvis jeg vil ha litt julestemning, eller bare fordi at det går på TV. Som nummer 5 så har vi Tre nøtter til Askepott. Den går hver julaften på NRK, og hvis jeg er hjemme så ser jeg på den. Noen år så jobber jeg jo på julaften, og da, eller jeg er vel alltid hjemme til den går, tror jeg. Nå ble jeg usikker, men i hvert fall, er jeg hjemme, så får jeg med meg. Det er et eller annet med den melodien og den der stemmen til han som forteller og sånn, som er bare sånn at jeg må ha det med meg. Og det blir liksom ikke ordentlig jul før jeg ser den på TV. Nummer 4 er en julefilm som jeg tror han har gått på Hallmark i USA. Jeg har sett den på YouTube, og det er en film som heter A Bride for Christmas. Det er en sånn typisk cheesy julefilm som er veldig typisk for Amerika. Men jeg synes han er veldig, veldig fin. Det handler da om en dame som ikke har helt hatt hell i kjærligheten. Og så møter hun da en som har inngått et veddemål med kompisene sine om at han skal få en dame til å gifte seg med seg, gifte seg med han før jul. Du vet, sånne helt normale ting. Men i hvert fall, den filmen er veldig bra. Jeg liker de to som spiller hovedkarakterene veldig godt. Jeg husker ikke hva hun heter, men han heter Andrew Walker, mener jeg han heter. Og jeg synes han er veldig koselig og veldig fin, så hvis dere har tid, så kan dere sjekke den ut på YouTube. Nummer 3, Hjemme alene. Er det noen som ikke ser på denne jula? Den går jo stort sett, tror jeg vel, det er TV3 eller TV2 eller begge deler, for alt jeg vet, som sender den. Og de sender gjerne alle sammen, og det er et eller annet med Hjemme alene som bare er sånn, selvfølgelig så kan det være at det foregår jo i jula, så det kan jo være en av tingene til hvorfor dette er så typisk jul. Men det er liksom, igjen, jeg får veldig julefølelse av å se den filmen. Jeg ser den, jeg kan ikke huske at jeg ser på den noen ganger hvis ikke det er jul. Altså, jeg setter meg aldri ned i februar og ser på den. Så, men hvis jeg kommer over den på TV i jula, så ser jeg på den. Nummer 2 er Julenissen med Tim Allen. Tim Allen er en skuespiller som jeg liker veldig godt, og den filmen her falt jeg så for første gang jeg så den. Jeg var bare sånn, åh, så koselig, og hvem er det ikke som har lyst til å ha en far som viser seg å være julenissen? Eller som blir julenissen, da. Det hadde jo, altså, det hadde vært gøy. Men den filmen er superkoselig, jeg liker den veldig godt, jeg liker egentlig alle de filmene i den serien, men det er noe spesielt med første filmen selvfølgelig, når han blir julenissen og sånne ting. Men igjen, det her er en serie som stort sett, i hvert fall to TV-kanaler sender i jula, så det er aldri noe problem å få sett den. Jeg vet i fjor så tror jeg den gikk ganske sent. Men jeg fikk den med meg likevel. Men det er bare det å følge med på juleprogrammet, så man ikke går glipp av den. Ellers er alternativet kjøpe på DVD selvfølgelig, bare se på den jula, det går det også. Men mange muligheter. Min absolutte favorittjulefilm er A Christmas Carol, eller Historien om Scrooge. Det eneste problemet jeg har er å velge hvilken av versjonene jeg liker best. Jeg liker veldig godt den med Michael Caine når han er Scrooge. Jeg liker den med, åh, gud, hva heter han igjen? Det er han som spilte Professor Xavier i X-Men-filmene. Åh, hva heter han igjen? Ja, uansett, han, eller så har du den med The Muppets, og da er det jo Bill Murray som er Scrooge. Altså, mulighetene er mange,
Og jeg synes vel egentlig at alle versjonene er like fine, men jeg har en liten forkjærlighet for den med Michael Caine, fordi jeg synes han veldig behagelig. Men Scrooge, eller A Christmas Carol, må jeg se på hvert år. Den pleier å gå på julaften, hvis ikke jeg tar helt feil. Selvfølgelig, det jeg absolutt må se på julaften er jo Kalanka og Donald Duck og sånne ting, så hvis det går samtidig som det, så sorry, da ser jeg heller på det. Men jeg pleier alltid å få med meg i hvert fall litt av den filmen, og litt holder, for jeg synes den er veldig, veldig bra. Nå vet jeg det at de har satt den opp på Parkteatret her i Moss, så jeg hadde egentlig veldig lyst til å dra og se på den nå. Fordi, altså for det første så liker jeg å gå på teater, og for andre så er det da A Christmas Carol. Så bare sånn for å komme seg litt i julefølelsen. Men filmen må jeg i hvert fall ha med meg. Så da får det holde. Legg igjen en kommentar og fortell meg om dine topp 5, eller i hvert fall din favoritt julefilm. Hvilken film får deg i virkelig julefølelse? Er det en film du ser på i jula som du også liker å se på resten av året? Hvem vet? Fortell meg om det i kommentarene under her. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det!